Ok, folkens, så jeg ser det. Dere elsker Fortnite, og det er fantastisk morsomt at dere gjør, for det gjør jeg også. Jeg får masse kommentarer, jeg får masse områder, jeg får masse visninger. Det er veldig motiverende, det er veldig, veldig kult. Så vi er tilbake, som du sikkert forstod, med Fortnite. Fantastisk, ikke sant? Så vi er her inne i battlebussen. Jeg drar til der hvor jeg alltid bruker drar. Det er da selvfølgelig Dusty Depot som vi kjører her. Så der du skal få hoppe ut, og der vet du, da begynner vi allerede nå. Og det er fantastisk å være tilbake med Fortnite. I siste så har jeg gjort veldig, veldig mye. Jeg har jobbet ekstremt masse, veldig mange senvakter. Jeg har vært veldig mye og trent, vært veldig mye ut, ikke vært så veldig mye hjem. Egentlig så har jeg ikke fått nok tid til å lage YouTube-videoer, men nå endelig tilbake. Nå skal jeg virkelig komme meg inn i en liten sånn, nå skal jeg lage meg en liten timeplan, så dere vet når det kommer til videoer, for det her går ellers ikke. Dere må vite når det kommer til videoer, og det synes jeg at dere virkelig fortjener. Det er alt for dårlig med å legge ut en eller to ganger i uka. Det er alt for dårlig, det må være tre eller fire. Så da, herlig, jackpotten med en eneste gang. Oi, vi leker ikke nå, kompis, vi leker ikke nå. Jeg fikk jo shell portion, og vi fikk også en assault rifle, nydelig. Skal vi se, må vi bare høre her nå. Han er den bak, eller han er borte der. Stikket han med en gang, eller han snakket av, seriøst, med en eneste gang? Hvorfor stikket han, kompis? Kom tilbake, du. Der da, herlig. Nå blir det fighting her også. Det liker vi. Ah, han har shotgun da. Han har shotgun da. Men vi tok den ut. Han hadde shotgun, han var seriøst. Ok, han tok nesten ikke, han tok bare skjoldet. Det går fint, det går veldig, veldig fint. Sånn. Men det som jeg er litt mer redd for da, det er så kommer en key sted her nå. Det er ikke kult. Det er ikke kult. Da tok vi ut han nå. Allerede to stykker eliminert. Han er en revolver, og den skal ha faktisk veldig masse. Herregud, var ett skudd. Så var han nede på halv oppe. Ok, det er jo veldig, veldig skummelt da. Men, da tok vi over Dusty Depot selvfølgelig, som jeg alltid gjør. Det er jo, herregud, det er jo fantastisk. Det er jo nydelig, rettere sagt. Ok, vi bare får oss patchet opp, bare for et eller annet liv. Vi er inne her nå. Jeg tenker at jeg skal ta og dra til Tomato Town, men først før jeg gjør det, så må jeg organisere her i inventoryet mitt, for det her fungerer ikke. Jeg må ha litt system her, altså hvis ikke så klikker jeg. Oh, shit. Der, ja. Nydelig. Så dere den fine switchen her, eller? Så dere den, eller? Jeg har bare skjøtt en gang shotgunen, så var det to for en versjon, og så tok jeg ved revolveren og bare bang! Lekent! Ja, det er teft, altså. Det er kult. Kult, kult. Så får vi også litt annen versjon til den her, også. Burst rifle. Nydelig. Ok, så vi har fulgt opp på det. Jeg tenker vi tar bare og stikk til Tomato Town med en eneste gang, for det var liksom ikke så veldig mye annet å gjøre her. Ok, vet du, jeg er ikke sponset noe av Noko, men denne skumtomte, denne er nydelig. Åh, seriøst. Så, vi er inne her nå. Oi da. Oi da. Kan du komme ut? Kan jeg trappe her? Legg trapp, legg trapp. Nei, legg en trapp. Da har vi andre folk her også. Nydelig, tok vi ut det. Kjempebra. Og han tok jo den bak, ja. Ok, nydelig. Ok, skal vi se, nå får jeg litt panikk her på hva jeg egentlig skal ta og gjøre. Jeg vil sette opp vegg her, så jeg er sikker på at det ikke kommer inn folk her. Åh, nydelig, han er fin her. Beklager, nå ble jeg veldig, veldig sånn i sånn konsentrasjonsmodus, kan jeg egentlig ta og kalle det. Men jeg liker revolveren. Jeg skal være helt ærlig og si det. Revolveren, den er faktisk den er faktisk utrolig nice. Må fjerne det jævla bilen her, faktisk, før jeg gjør noe. Sånn, der. Sette jeg bare opp en veng her nå. Sånn. Og så hører han det som andre. Ok, men det som jeg skal si da. Den her revolveren, jeg liker den. Den er fantastisk. Jeg har byttet den med sniperen. Den skal først. Den skal ha assault rifle. Vi må ha den. Og vi må ha den. Vi må ha noe magical, ikke sant? Tactical shotgun. Og alle sammen er rare. Uncommon. Jeg vet ikke hva som er best mellom dem. Men det har ikke så veldig mye å si, tror jeg. Sånn. Ok.
Den hadde ingenting på seg. Den fin. Tactical submachine gun. Vet du, jeg har egentlig lyst til å ta den med, men samtidig så har jeg også lyst til å ikke ta den med. Åh, så vanskelig. Så vanskelig. Den nye SMG nå, den har jeg prøvd. Den er super nice. Men jeg er ikke sånn helt sikker på om jeg vil ha den eller ikke. Her har du fan noen skister som skal ta med. Som jeg hører. Der ja. Åh, chill potion. Nydelig. Nydelig, nydelig. Det trenger vi. Hvis du ikke har trengt, så er det i hvert fall chill potion, ass. Får vi en til nå, så blir jeg... Åh, ja da, selvfølgelig får vi det. Åh, nydelig. Da har vi 100 i kjold. Da har vi en fullt opp. Nydelig. Og så damnusjon, det er veldig, veldig viktig. Det må vi ha med oss. Ok, kjempebra. Da har vi det. Ok, nå har jeg laget meg en base her, folkens. Skjøk det der. Nå har jeg laget min egen base inni her. Skal vi se om jeg kan lage tak her, eller? For litt mer koselig, liksom. Jeg kan sikkert ikke lage tak her. Nei, ok. Kan vi så lage sånn, da? Der, ja. Ok, nydelig. Så må jeg ta vekk en bil her. Der. Og så har vi trapp. Hæ? Hvor koselig ikke det her? Hvis det er en ting jeg kan, så er det kos meg. Og så må vi ha et vindu her. Vindu... Skal vi se. Vindu her. Og vindu her. Har vi tre vinduer. Og så har vi en dør her, sånn. Kan vi vel gå ut her. Skal vi se, jeg lurer på hvordan det var her før ut da. Så er det veldig veldig her. Ok, det førte ikke til så veldig mye spennende. Alright, så det er 17 personer igjen, folkens. Hele mappet, det er da nesten fargelagt med dere her Stormmine som er rundt her nå. Og det bare er lille området her. Og vi er sånn akkurat innenfor, men den neste save zone nå, som jeg da bruker å kalle, den tror ikke jeg er tilstrekkelig for at vi kan... Er det sånn at den kommer hit hvor vi er nå? Men det er bare vent og se. Det er cirka et halvt minutt igjen til det får en ny zone som vi kan ta og markere oss på. Så det blir veldig, veldig spennende å se på hvor neste zone blir da. Ok, se her. Den nye zonen er faktisk... Vi er faktisk inne i den nye zonen nå. Hvor herlig ikke det? Og nå hører jeg folk over oss også. Eller over oss, i alle fall i nærheten. Ja, det er over oss, ja. Hvordan bruker jeg egentlig den trappen her, egentlig? Den skjønte jeg så mye. Jeg kan sikkert ikke bruke den inn her. Men det er det som er greia. Jeg må sikkert ut en annen plass. Så da kan jeg prøve å snike meg opp, for jeg har aldri vært her før. Og hvor det her går an, det lurer jeg faktisk noe så sykt på. Jeg hører den her. Og der tok jeg den. Nydelig. Haha, rett i fjellet min, kompis. Ok, så det er opp her han går. Det er opp hit, da. Fint, fint, fint. Da har vi også veldig, veldig stort område. En key som har laget seg et jævla hus der, eller? Tror ikke det, ass. Det så, ass. En der så jeg. Jeg var sekunder hvem draf meg her, kompis. Fy flate og nærme. Ok, men aeroppen der er egentlig ikke greit på å ha aeroppen, for jeg synes ikke det er noen sånne store, gode greier. Vi kan i alle fall prøve å dra og sjekke den da, men når vi får en airsoft rifle liksom, det har hjulpet det. Vi prøver, for å se om det er noe bra her, eller ikke. Åh, det var jo perfekte spot også da. Not. Der, skal vi se. Det er jo ikke noe bra, vet du. Nei, Glenelliard-kjern, den er nice, men... Nei, vi tar den. Ok. Greit. Skal vi se, jeg vurderer å ta granatluncheren egentlig. For å ta og skyte den her nå. Tenker litt strategisk her, men jeg trenger jo egentlig ikke den assault rifleen der egentlig. For jeg har sniperen, og jeg har revolveren, og revolveren er jo magisk. Så vet du, jeg tror jeg tar med den her granatluncheren her, bare i sånn tilfelle. Nå står jeg jo, jeg er ganske åpen, og det er jo superfarlig. Åh, traff ikke han der da. Steke, det er dårlig, Fredrik. Du er så dårlig. Nå skal jeg prøve her nå å benytte oss av den her granatluncheren. Skal prøve å se om vi får den igjen. Jeg skal se om jeg prøver på, ass. Så artig, så fantastisk. Kom igjen da. Herlig. Ok, vi har 8 spillere igjen på lille sirkelen her. Hva jeg skal gjøre? Godt spørsmål. Veldig, veldig godt spørsmål faktisk også. Jeg må prøve å få en airdrop her nå.
Jeg vil ha den der assault-driferen, ass. Den har den. Jeg har så lyst på den. Kan jeg få den? Ah, vi fikk rocket launcher, da. Den er jo dritsmud. Den er deilig. Den skal jeg i hvert fall ha med meg. Åh, fy flate. Det er godsaker, det. RPG er godsaker. Der, ja. Her får vi den. Nydelig. Og så busken igjen. Skal vi ta busken med en gang, eller? Skal vi gjøre det? Vi gjør det. Vi tar den. Den er sweet, ass. Åh! Åh, fy flate. Det er ikke bare jeg som har en RPG, kjører jeg. Hører jeg, mener jeg. Åh, steke, hvor går den fra? Jævlig godt spørsmål. Snakk om å være et mål, da. Hæ? Bare bygge oss en kjapp og enkel base her nå. Åh, fy flate. Jeg kan jo bygge meg en jævlig stor base, faktisk. Der, nydelig, og så er den opp dit. Og så må jeg ta vekk den trappen her. Sånn, og så må jeg gjøre sånn. Der, ja, ok, da har vi. Da har vi, vet du. Å, da er vi fight, da er vi fight. Nydelig, nydelig. Da er vi fight. Kjempebra. Kjem til å komme opp en luring her, da, eller ikke? Det er det som jeg lurer på mest på. Ok, vi har gått med de, da. Det har vi. Vi er 6 spillere igjen. Der er en kid som har døva. For så vidt veldig greit, også. Der har vi en fyr. Han har lyst til å ta han, ass. For å ta merke igjen. Åh, fy flate, hvor moro. Jeg så noe, jeg snikker på grunn av den der. Ok, nå skal vi ta den RPG-en der. Så fantastisk, så artig. Så utrolig moro. Åh, det var nice. Den der likte jeg. Ok. Kult. Det var morsomt. Det var veldig, veldig morsomt. To rosser kill. Han har trodd, altså, jeg tror det er sånn at han trodde at han liksom skulle klare å drepe meg. Men så var det tenkt at han, ass. Så den siste vil anta han fyren som var oppi her. Han fyren som bare er på tulla, skal vi se. Der har vi en, der har vi en. Trans der, sokeren. Sokeren bak det treet der. Ok, herlig. Herlig. Da vet vi i alle fall hvor den er, og det er kjempebra. Liksom midt inne i godstekeren, og har ingen anelse om han kommer om hvor han ble av. Mest sannsynlig så kommer han til høren. Det er liksom sirkelen liksom rett inn i meg nå. Åh, fy flate. Åh, det er nervepirrende. Det her er så nervepirrende. Det her er så spennende. Åh, ett skudd! Ett skudd! Ok. Good game, kompis. Good game. Den der var jeg ikke forventet på. En andre plass. Greit. Jeg kan ikke hver gang, men fy flate. Good game, kompis. Good game. Åh, steike. Men ett skudd? Jeg prøvde også å treffe med RPG nå, men det klarte jeg ikke. Åh, men herregud, for en match. Så utrolig morsomt. Så utrolig kult. Så jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge den en tommel opp. Ta gjerne og legge den en kommentar i kommentarfeltet. Og husk å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Snapchat, Instagram. Og du får ta og like Facebook-sammen min. Det finner du linka i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.